Ja, hola amigos. Her ser vi tilbake igjen i Mérida etter en studietur på en ukes tid. Siste dagen har vi vært i Malaga. Der lå vi på et sånn hotell, det vel egentlig feil ord. Det en sånn hostal med sovesaler. Og de har firemannsrom og seksmannsrom og åttemannsrom og ligger midt i sentrum. Og det var egentlig ganske greit. Ikke noe sånn luksus på noen måte, men de hadde bar med selvbetjening og spisesal med selvbetjent kjøkken med kaffetrakter og vannvarmer og kokeplater og muligheter til å lage mat hvis du ville det. Og egen takterrasse også. Skal vi ikke bare se hvordan det så ut? Jeg vet ikke om du filmer noe til hotellet. Den er ikke fint sammen. Jeg sikkert mente at jeg måtte begynne å filme nabohuset til hotellet. Som jo er i litt dårligere forfatning. Her er vi oppe på takterrassen. Så den er jo veldig sleden. Det var en skikkelig koselig plass å sitte og slappe av. Når solen holdt på å gå ned, så det var ikke så tungt som det ser ut til. Det var ikke det. I stedet for å betale en formue for et hotell, så var det et greit alternativ. Ellers kunne vi bodd langt, langt ute fra sentrum, og da måtte vi ta taxi, og da går jo vinningen opp i spinningen. Nei, så det var egentlig greit nok dette her. Skal vi se hvordan det så ut i området rundt da? Og da starter vi i det smauet hvor hotellet lå, og så panorerer vi ut i hovedgata. Det var jo ikke akkurat langt å komme seg til sentrum, kan du si. Rett nede i gata der, så var det rett en plaza med et gedigent tre. Og en ok nok frokost. Bar. De åpnet litt sent, de åpnet ikke før ni. Eller, ja, de åpnet i hvert fall ikke syv, sånn at det ble jo ventet på å få frokost og kaffe der da. Men det var jo ikke langt til et alternativ som kunne starte på. De driver jo pusse opp da, og her er det et bygg som bare fasaden står igjen på. Men se på takterrassen på det huset med siden av der. Det er det galneste jeg har sett. Det var en gang en terrasse. Ja, her er teatret til Cervantes, og med siden av den er det en fin park. Jeg vet ikke, det er ikke vits å overkommentere dette, er det det? Så jeg sier bare litt der det er nødvendig. Jeg kalte vist dette for en park, men det er jo mer en plaza med trær på. Noen vanvittig farget trær. Og så et monument som jeg ikke har satt meg inn i hva det står for.
Mye av gågaten er belagt med blankpolerte stein, som må jo bli sinnsvart glatt hvis det regner. Men regn var det heldigvis ingenting av de dagene vi var i Malaga, så vi sklei ikke på disse her polerte steinene. Her ser vi Alcazaban i Malaga, og foran den så ligger det et romersk teater. Ja, bildene forklarer seg vel selv, så jeg trenger ikke si så mye mer enn det, tror jeg. Dette er hovedmuseet i Malaga, og foran det er det en del palmer med en litt sånn spesiell vekst. Skjevere, så høye palmer har jeg aldri sett. Og tvers over gaten for det, så er det en fin park. Så det er mye fint i Malaga. Det er mye stygt i Malaga også, men det er tross alt veldig mye fint.
I likhet med Sevilla har Malaga også en rekke hestedrosjer, om ikke i så stort omfang som i Sevilla. Men priserne er nok like dyre som det sto over det tilbudet. Jeg tok heller ikke det store pariserhjulet. Ja, det er jo egentlig mer å ta seg til i Malaga enn dette, men vi hadde begrenset tid. Så nå er vi tilbake, på vei tilbake til hotellet. Og det er vel det siste dere får se fra Malaga i denne omgang. Men kanskje vi drar tilbake en senere anledning. Ja, mer enn det har jeg ikke filmet. Så det er ikke mer. Men videoen er ikke helt slutt. For de meget spesielt interesserte så kom det litt ifra kjøreturen ifra Malaga til Mérida i dag. Og da satt vi og hørte på VG sin podcast som hette... Ja, hva hette han? Krimpodden hette han vel. Så handler det om Jensen-saken. Så det er på lydsporet her da. Hvis noen som ikke har fulgt noen saker fra rettssalen lurer på det, så er det ikke et bilde av en kynisk politimann som har sittet med armene i kors og latt kriminalitet skje i øst og vest, og som har vært mest opptatt av at det skal kunne foregå med. Det er ikke et bilde. For det skurrer jo på den andre siden. Altså, han er engasjert, han er en veldig dedikert politimann. Og så skal han liksom på siden ha bidratt til å importere nesten 14 tonn hasj. Er man en kynisk hasjsmugler, så holder man seg vel litt i ro og ikke så profilert. Jeg skulle nesten tro det. Vitnemålet i går fra gammelsjefenes Einar Aas, som var egentlig aktoratets vitne, da, som skulle være på en måte Danmarks kronvitne. Det kom ut mye godt for Jensen der. Det viste at han i hvert fall, hvis det tiltalen, hvis han ble dømt av tiltalen, så han i hvert fall driver med andre ting i tillegg til hasjsmugling og smøring i den tiden. Det fungerer bare delvis bra, fordi at man kan ikke unngå å gå i hverandres bed. Man kan ikke unngå at en av partene stiller nesten alle spørsmålene til et stringent og godt opplegg, og man driver gjennom enten det er avhør av tiltalte eller at det er vitneavhør, at man driver dette gjennom. Og så synes jeg også at man har en del å gå på når det gjelder presentasjon, fordi at man i spesialenheten, særlig, har en god del poenger. Ja, det finnes jo noen bevis her, men ingen av de der fellene skal sies. Men det finnes jo bevis, uten bevis er det ingen tiltale. Så det er jo ikke sånn at det er et uklart landskap her, da, men jeg synes jo spesialenheten ikke klarer alltid å få de godt nok frem, og at de drukner litt i en slags kjøreplan og noen tidslinjer, og man klarer ikke å få de gode poengene ordentlig frem. Da. Denne saken dreier seg jo om at Jensen da skal ha meldt ifra til Kappelen til Norge. Når setter det i sammenheng med tekstmeldingene mellom Jensen og Kappelen?
Det er mulig at dette retten, for det som også kompliserende at vi sitter ikke med alt som retten sitter med. Retten har fått en tidslinje som ikke vi har fått se. Og det mulig at den tidslinjen på den måten, men samtidig da, så skal bevisføringen retten være muntlig, og da skal man jo kunne presentere saken på en sånn måte at man lest alltid forstår det. Jeg mener jo det, at man burde ha gått gjennom og satt kanskje da en gitt dag, da vi går innom 9. februar for eksempel, så var det blitt som skjedde. Få da opp hva skjedde, hva drev Kaplan med, hva drev Jensen med, hva var ressurssituasjonen i politiet, hva slags tekstmelding ble sendt, så man ser det bildet tydelig, og det synes jeg drukner litt. Og jeg tenker jo, hvis dette blir en erfarlig juristsak som denne domstolen vil ha, både Heger og Solberg, som er fagdommer i denne saken, er jo vant til dette med bevis, vant til å vurdere, se sammenhenger på en helt annen måte enn kanskje en tilfeldig trekt sykepleier eller journalistlegger, journalist. Det høres jo i denne saken her også, med dommeren, og jeg tenkte på det i begynnelsen, ganske mye at det var fryktelig forvirrende. Hvis jeg var med dommer, så ville jeg slite i begynnelsen, jeg slette litt selv, og få titel og overskrift på hva aktoratet holdt på med. Men det er jo ikke bare lekdommerne og for så vidt vi som lurer på hva som skjer her. Kim Heger, rettens administrator. Ja, han griper ofte inn, ja, og så sier han rett og slett til aktoratet, hva vil han nå, hva er liksom... Og det er jo litt kritikk av aktoratet da, for at de kunne jo starte med en titel og en gress, sånn som oss journalister gjør alt det. Vi hadde jo, det er paradoksen av Einar Aas, jeg mener jo at det snakker om å understrekes av at det et forbedringspotensial her, når Einar Aas, da en av hovedvittene til aktoratet, har holdt på en times tid, halvannen til etter pause, så sier jo... Og mest har ikke fått snakket det helt annet. Ja, og da har aktoratet gått gjennom da noen punkter med han, og så sier Kim Heger da, hvor er det vi skal nå? Og det er klart, det er steinpott. Det er komplisert, og jeg skjønner det, for det er en vanvittig mengde informasjon som skal fram. Så jeg vil tro at aktoratet ved en ankeforhandling vil være bedre rustet og kanskje komme med en litt annen strategi. Kim Heger, dommeren, er vel den som har fremkallet mest latter i sal 250 også? Ja, han er en, jeg synes han er en herlig type. Han er en dommer som er litt, kanskje utenom den vanlige, det man forbinder med dommer, fordi at han har en kjapp replikk. Samtidig så er han utrolig skarp og våke, altså det, en dommer skal våke over saken. Og for meg så er Kim Heger selve begrepet på akkurat det å våke over saken. For han er hele tiden på jakt. Han sitter ikke bakover i stolen og venter på at han skal få servert ting fra partene, som noen dommere kanskje gjør. Han er på hele veien. Stiller spørsmål både underveis og etterpå, og tar tak i... Og stiller en dumme spørsmål, som de sier hele tiden, og det er en lettelse, for da tar han stille spørsmål som alle sammen sitter og lurer på, ja. Og får ryddet opp. Og så ser jeg også at det er ganske mange vittner i sakene som ikke vil snakke i en særlig grad, for at de er redde for å inkriminere seg selv, det kriminelle, for eksempel. Og de har startet liksom, dagen i vittneboksen, og så har de sagt at de ikke skal si noen ting, og så får aktoratet ingenting. Heger har ikke lirket ting ut av dem. Hvordan gjør han det? Han sier sånn, ja, men sett deg ned nå, så skal vi se hvordan det går. Og det er greit, du har ikke noe plikt til å svare her i dag, men vi kan se, så kommer det litt etter litt, og så virker det også som for eksempel Jensen da, har tiltråd til dommeren, og det er bra, og han åpner seg mer for dommeren, når dommeren kommer med oppfølgingsspørsmål, enn når aktoratet har stilt en spørsmål for dere. Det er ganske dårlig stemning til tider av våre. Han er ganske underfundig. Han sier ikke til vittnet at, ja, sett deg ned, så får vi se hvordan det går. Og så, hva jobber du med da? Så kommer det kanskje et svar fra vittnet som ikke vil si noe. Ja, for det er jo ufarlig. Ja, og så sier jo da Heger, ja, se der. Det var kanskje, det gikk jo bra. Det var jo fint. Og sier han, det er ikke farlig å svare på det her. Og så skjønner han. Virker han i vei, og det har vært vittner som Astrid sier, som har vært egentlig sagt det jeg vil ikke forklare meg. Visor som skulle vittne hele dagen inne i sal 250, og da var det en skoleklasse som ofte er inne i salen her, som følger rettssaken. Og da sa Heger at, ja, dette er vel ikke den mest spenstige dagen dere kunne valgt? Nei. Og det er litt kritikk av aktoratet der også, for det virker som Heger av og til synes det tek alt for lang tid å komme frem til poenget, at han begynner å bli lei av gjentakelsen. Jeg vet ikke hvor mange ganger vi har fått lest opp de forskjellige sms'ene i morgen. Nei, det blir jo liksom å slå inn kanskje etter hvert av åpne dører mange ganger, og du ser jo Heger er veldig tydelig på det når han mener at jeg har faktisk fått det med meg, eller vi har fått det med oss, så det er ikke vits å komme med. Da rådde vi opp 10 eller 12 dager på overtid, tror jeg. Nå er det kanskje... Det blir bra igjen, men vi bruker lang tid, altså. Mulig vi er av sjur nå. Ja. Dere var litt inne på det. Det har dukket opp en del, hva skal jeg si, kriminelle, eller i hvert fall folk som ikke er
som i hvert fall har mistankens lys hengende over seg, blant annet de som har vært i dette såkalte hasjnettverket til Gjermund Cappelen. Øystein, hva fellesnevneren for de folka her? Fellesnevneren er vel dårlig hukommelse. Veldig dårlig hukommelse og lite vilje til å snakke, og så er vel også fellesnevneren at de er... ja, de framstår som tilsynelatende egentlig vanlige folk, men du bærer fortsatt at det er et kriminellt sinnelag der. Altså, de sitter jo da tiltalt nå i en ankesak i lagmannsretten. Dømt til lange straffer og forsikret da nå igjen hvis de blir kjent skyldig. Opp til 13, 11, 12, 13 års fengsel. Så det er en... men det er jo hasjligaen til Cappelen da, som har knytninger til han. Jeg var jo borte i Borgerting lagmannsrett der de sammen har gått samtidig med Cappelen i Jensen-saken. Og hør på dem en dag. Og det som er litt rart er jo at de er jo dømt opp til 16 års fengsel. Men de er jo på frifot. Fordi at det er noe sak, sant? Så de karen gikk jo liksom inn på øvelsen og sa at de kanskje kan øre i lunsjen. Og så gikk de rundt på gata, og så var den ene av dem. De er jo dømt til mafia-paragrafen. De er på mafia-paragrafen, fire av dem da. Altså for å ha på en måte drive et kriminellt og organisert samarbeid. Og den ene av dem har vært hjemme tatt i Trondheim i jula i år. Med 300 000 nedgravd og 1,5 millioner på hotellrommet. Og det var vel en mistanke om at han prøvde å kanskje rømme det. Men han er fortsatt på frifot. Men så Jensen også sitter tiltalt for en av de mest alvorlige sakene i norsk politihistorie. Han går til og fra tinghuset som en fri mann. Nei, det skurrer for mange, Øystein. Det strider mot rettsoppfatningen til mange, og det kan man jo forstå. Samtidig så er det er jo litt forskjell på de to. Jensen kan jo... man skal ha respekt for at domstolen skal dømme og så videre, og man har ingen argumenter for å holde Jensen i varetekt. Han satt i varetekt så lenge bevisfaren var til stede. Vi forspiller bevis, det er jo det som er et av hovedargumentene for å sette folk i varetekt. Men så har man en paragraf som man kunne ha brukt, som sier at hvis du støter en allmenn rettsoppfatning, så kan du settes i varetekt. En ting er at man får gå på frifot når man ikke har fått saken i prøvd for noen domstol. Det har jo ikke Jensen fått enda. Men disse karra vi snakker om her, de har jo blitt dømt da, som vi snakker om, i tingretten. Og en domstol har faktisk vurdert at de er skyldige, skal være en fengselsstraff for oppgått av 15-16 år. Og da er jo spørsmålet om man da skal si at da støter en allmenn rettsoppfatning at tunge kriminelle dømt for mafia virksomhet, store hasj, smuglingsopplegg, skal de gå fri. Så det er... Og Gjermund Cappelen sitter jo i varetekt. Han har sittet der i 3 år nå. Ja. Og han er glad for det selv, for han skjønner jo det at han blir dømt, og han går jo fratrekk fra soningen sin, ikke sant? Ja, han sitter faktisk på dom nå, faktisk, sommeren dom. Så han er jo erkjent, så han vet at han skal ha langt... Det er bare straffutmålingen som han har, ikke sant? Ja, så han kan... Men så var det riktig at det var på tale om å komme ut, men han var glad for at det ikke skjedde, for at... Da vil jeg bare huske opp alt som hjemme familier og inn gjennom 2 år igjen, og vi blir ferdig med det. Han vil starte. Dette hasjnettverket inneholder blant annet lageransvarlig, hasjlageransvarlig, som sto for dette lagret på Røa. Da må vi prøve å skildre litt hva som skjedde for dem. Det var en kjekk tur. Men det er noe kjekt å være tilbake igjen i Merida også. Så får vi se om vi finner på noe kjekt, så du kan lage flere videoer. Dere får i hvert fall ha en kjekke dag, uansett. God 18. mai. Er det torsdag i dag? Ja, det er det vel. Riktig god torsdag. Ja, jeg tar med noen bilder fra en plass som ligger rett med monasteret, jo. Midtveis mellom Sevilla og Merida. Hvis du har lyst på virkelig god kaffe når du er ute og kjører, så er det her du får det. Den likte den. Den var fin. Og så var vi hjemme i Merida igjen. Så ha en riktig, riktig god dag. Og velkommen tilbake til videobloggen min. Ja, da sitter vi og venter på landingspilsen. Nå ser du en tomme stol der, da. Og endre han bestilte nettopp øl. Jeg bestilte 4 nettopp, Sigurd. En til hver av oss.
Men så sier Henning plutselig at nei, vi er ikke fire lenge stykker. Så. Vi ble reddet av Henning. Jeg hadde ikke opptatt deg heller. Jeg tenkte også at ja, bra. Fire stoler. Og så. Ja. Men det var kjekt så lenge det varte. Jeg håpet at du hadde en kjekke tur med Dreamlineren.